Detta är Lederkasten från arbetstagarorganisationen Ledarna. Här får du inblick i god ledelse. Velmøtt til Lederkasten fra arbeidstakerorganisasjonen Lederne. Jeg heter Frode Stang, og vi karrierer i dag for programleder Sverre Simen Hov. Dagens gjest har vært sentralbanksjef på Island under finanskrisen. Han takket nei til å bli finansminister i Norge. Han var statssekretær under Sigbjørn Johnsen. Han har en fortid i McKinsey og er gründer i Brasil. Og som styreleder i Norwegian har han stått i mediestormen etter å ha sparket konsernsjefen. Hjertelig velkommen til Lederkasten, Svein Harald Øygard. Tusen takk. Ja, det har vært noen hektiske dager for deg. Det har det vært. Ja. Hvordan har det vært det å stå i denne mediestormen? Nei, det får man ta som det kommer. Det viktigste er jo å prøve å gjøre det man kan for å få dette tilfellet, da. Fart på Norwegian og få selskapet opp til å stå på en veldig god måte. Ja. Konsernsjefen som var da, Jakob Skram, han er jo kjent som en leder som har stått ved roret gjennom denne krisen i pandemien, og også kjent som en likandes kar. Har det vært litt vondt for deg å være styreformann og måtte ta det til grepet? Ja, selvfølgelig. Han er jo en hyggelig kar og en veldig flink kar og en god leder. Men imponerende bakgrunn, så ja, det var krevende. Samtidig som styreleder så må du jo alltid ha et forhold til hva som er rett for selskapet. Og i dette tilfellet så var vår vurdering at en annen leder var bedre egnet til å ta Norwegian videre på den svært krevende etappen som vi nå skal ut på. Mm. Jeg har registrert at du og Jakob Skram kom med ulike versjoner av dette med å redusere sluttpakken, men jeg bare si at vi går ikke inn på det nå, fordi Jakob Skram er jo ikke her, og da blir det mest ryddig å ikke ta den, så vi kan heller kanskje se litt fremover da. Det tror jeg er viktigere for ja. Alle, og jeg tror vi alle er... Ja, det er en ting vi brenner for, og det er jo selvfølgelig å få Norwegian reetablert som det ledende flyselskapet i Norge. Nå starter vi opp disse dager, tusener på tusener av nye flyvninger, så alle nordmenn som skal... Det Bodø, Tromsø, Evenes, kystbyene, Alicante, Malaga. Det er Norwegian er etter valget. Mm. Ja, hva tenker du om å være styreleder for et selskap som så mange har en mening om? Nei, det er jo helt spesielt, og det er fascinerende. Så da jeg la ut min lille post på LinkedIn om at jeg har fått jobben, så fikk jeg 40 000 hits. Så det er klart at Norwegian har jo helt spesielt plass i norsk oppmerksomhet. For selskapet så bør det være bra, for det betyr jo at mange identifiserer seg med selskapet, mange ser hva selskapet kan tilby, og mange har et forhold til selskapet. Og det interessante nå er jo at det har selvfølgelig vært en enorm snuoperasjon på Norwegian. Vi har skalert ned fra et mye større selskap, mye større ambisjoner. Men det vi har skjermet er jo den norske virksomheten, slik at antall flyvninger i Norge og ut av Norge vil bli omtrent som før korona. Det vi også har gjort er selvfølgelig at vi har tatt veldig mye av aktiviteten til Norge, som gjør at antall lederposisjoner, antall oppgaver som utføres for Norge, faktisk, det er ikke så mange som det var før, men det er relativt sett opprettholdt mye mer aktivitet i Norge enn de andre. Så ut av dette kommer Norwegian, som for godt og vondt, som et mer norsk selskap, og selvfølgelig det er også viktig for å betjene norske markedet. Mm. Lederne som denne podcasten er for har jo også mange medlemmer som jobber i Norwegian, altså, som da er vårt publikum her nå. Hva tenker du som styreleder blir det viktigste for å sikre at Norwegian har en sunn økonomi fremover? Nei, altså det er jo egentlig er det jo, altså det er jo, flyluftfarten er jo en bransje med enorm konkurranse. Du har hele tiden nye selskaper som prøver seg. Alle selskaper, internasjonale selskaper, kan måtte tilby tilleggsflyvning i Norge på veldig lav kost. Så skal du ha en sterk posisjon i markedet og ha opprettholdbar markedsposisjon, så må du ha lave kost. Kanskje ikke det laveste kost i industrien, men du må ned på kost, og du må få en kostbase da, som reflekterer den aktiviteten du har. Så det er det ene, og så er det selvfølgelig å tilby så gode produkter til kundene som mulig.
ha en så sterk markedsposisjon som mulig, slik at du kan også ha selvfølgelig høy aktivitet gjennom hele året, og det viktig. Historisk har jo Norwegian hatt veldig gode resultater, ofte om sommeren, men dårlig om vinteren. Det må vi finne en løsning på. Og en løsning jo selvfølgelig å utvikle nye produkter, nye tjenester, nye flyvninger. Et annet løsning selvfølgelig at vi klarer å tilpasse tilbudet bedre da, gjennom året, og ta ned aktiviteten og ta ned kostnaden om vinteren. Og det blir krevende, men det noe vi for eksempel håper å ha en god dialog med organisasjonen om, hvordan vi skal få til det på en god måte. Mm. Det betyr at man i enda større grad skal knipe inn da, og bli mer Ryanair? For å si. Nei, jeg tror jo, altså, her er jo spesialistene omtaler på forskjellige måter, men jeg har alltid opplevd at Norwegian egentlig gir et godt tilbud, gir i kvalitet utover et Ryanair. Altså, det er en servicenivå, det er en frekvens. Det kan vi fortsatt forvente. Det tror jeg, ja, det skal vi jobbe for å få til. Og, ja, jeg har flytt mye i mitt forrige liv som konsulent, og jeg har jo, ja, til tider så hadde jeg vel 3 platinakort til sum for forskjellige selskaper, men når jeg kunne velge, så valgte jeg ofte Norwegian, for eksempel til London. Simpelthen for at det var en god forbindelse på gode tider, til en hyggelig pris, men også med god stemning ombord og på en måte en effektiv og god organisasjon. Mm. Men Norwegian har jo hatt mesteparten av virksomheten sin i det såkalte fritidsmarkedet. Det er vel ikke mer enn 20% som har vært dette forretningsmarkedet. Men ettersom man nå går mer internordisk, da, kan ikke det bli en litt krevende situasjon? Også i en tid hvor forretningsmarkedet er forventet å gå ned fordi folk sitter på Teams og... Jo, sånn skal vi si at det er en fordel kanskje å være mer i fritid enn i forretning. For det har vært mange mener jo at forretningsmarkedet kanskje er det som får, på en måte, blir mest endret etter koronaen. At folk vil fortsatt reise på fritid, for folk vil reise til syden, til Alpen og så videre, og da selvfølgelig med Norwegian. Jeg må få lov til å ha litt reklame underveis her. Så det er det ene. Så klart at så vår jobb har egentlig vært å slåss oss inn i forretningsmarkedet. Og det mener vi kan gjøre, for vi har selvfølgelig gode ruter i bil, fleksibilitet. Men selvfølgelig å få det er viktig, ikke minst for å få helårsaktiviteten opp på en god måte. Nå er tallene ganske ulike. Jeg har sett så akkurat i dag morges på tallene fra USA, og de viser jo at flyaktiviteten er tilbake på 90% av aktiviteten før koronaen. Også i en situasjon hvor de internasjonale flyvningene i USA nesten har stoppet opp, så det betyr at innenriksflyvningene faktisk er høyere enn det var før koronaen. Så jeg er veldig optimistisk, altså at folk har lyst til å møtes, selskapet har lyst til å bringe sammen sine ansatte. Mm. Kanskje ikke for man flyr til Stavanger på en timesmøte, men likevel da, for å bygge organisasjon, så blir det viktig å møtes, og ikke minst nå når man ikke har møtt hverandre på halvannet år. Så jeg tror, for å si det rett ut, mye av dette pratet om hjemmekontor og Teams, jeg tror det, så fort vi måtte fristes av oss koronatungsine, så tror jeg dette, vi legger det tilbake oss. Mm. Nå er vi jo på vei ut av pandemien, og det er jo en viss optimisme i verden å spore på grunn av det. Samtidig så har vi et brennhett aksjemarked. Mange snakker om at det kan komme en skikkelig smell der. Ja. Sånn som du ser det, hvilke skyer i horisonten bør man være obs på? Altså jeg er jo tross alt nasjonaløkonom, sosialøkonom, da. Ja. Og det er klart at vi er jo, de tidene vi har vært gjennom har jo vært helt spektakulære, og de tidene vi skal inn i har jo vært, kommer det også til å bli svært interessante. For klart, det som har skjedd nå er jo at, paradoksalt nok, så har jo, på grunn av koronaen, så har jo folk økt sitt forbruk av varer og tjenester, av varer, så det er opp, mens tjenesteforbruket er faktisk dramatisk ned. Det har gjort at i Norge og mange andre land, så har forbrukerne faktisk spart mer. Så kallet spareraten, da, som vi kaller det sosialøkonomene, er opp med 10-15%. Det betyr at folk har lagt til side mer enn en årsinntekt, da, som de nå kan bruke. Og så på toppen av det, så har de hatt bidrag fra staten og så lignende. Slik at både i Norge og internasjonalt, så er det et oppdemmet, skal vi si, evne til å handle, da, som vi knapt har sett før. Det vil jo nå slå inn i markedene, og vi ser noen markeder, særlig varemarkedet, går helt eksploderer, da. Og så har du på toppen av det økonomiske stimulanser med lav rente så langt, og i USA for eksempel, gjennom store støttepakker, da. Så
Så vi har i en måte altså, dyttet på med all den kraften vi har da, fra et økonomisk. Hvordan det nå spiller seg inn. Vi i Norwegian vi håper jo selvfølgelig at tjenesteforbruket går opp. Det vil si på godt norsk at folk begynner å fly og gå på restaurant og reise mer. Men det er det første, kallet førsteordenseffekten da, av det vi nå ser. Så er det klart, hva kan man, økonomer er jo kjent for å være bekymret, og særlig sosialøkonomer selvfølgelig, det er det vi lever av. Så klart at det, frykt nummer én, nå er jo at inflasjonsspøkelse kommer tilbake. Og der har vi jo sett tall fra USA som kan indikere da, at det er en risiko som er på vei. Og det er noe som vi kanskje har, både som ledere og forbrukere, har sluttet å tenke på. Så det å si alle som ser dette, tror det å liksom finne fram litt av de gamle notatene om hvordan man driver virksomheter, opererer i en inflasjonsøkonomi, tror jeg er nyttig å få med seg. Og så er selvfølgelig, ikke sant, vi hadde finanskrisen, og ut av det så kom eurokrisen og en gjeld. Nå er det faktisk enda mer gjeld i verden da. Både blant selskaper og enda mer blant statene. Og nå har vi hatt så mange andre ting å bekymre oss over, så har vi lagt den bekymring til side. Men klart, når de nåværende bekymringer borte, så vil jo dette poppe opp som en enda større bekymring. Da. Så at vi, vil ha nok å, at vi skal ha nok å bekymre oss over fremover, det tror jeg ikke vi skal bekymre oss over. Ser du tegn til at det kan komme en ny finanskrise? Nei, nå er det jo, altså, klart en finanskrise utløses alltid at det er for mye gjeld. Da. Og ja, det er veldig mye gjeld nå rundt i samfunnet. Så er renten null. Så klart, hvis renten er null, så er gjeldsbetjeningskostene lave. Hvis renten går opp på grunn av inflasjon, så får du en kombinasjon av høy gjeld og høyere renter. Da tror jeg det, ja, igjen, vi kan få noe å virkelig bekymre oss over. Så det, de som driver virksomheter, de som opererer, igjen, det er i hvert fall noe å ha på listen sin da, over ting å være oppmerksom på. La oss snakke litt om deg og bakgrunnen din. Altså, du har jo vokst opp da i Ås, nær landbrukshøyskolen, hvor faren din var landbruksøkonom. Men det betød også at han hadde opphold i USA, hadde med familien, og du bodde da i staten New York, på Cornell. Og så har du også bodd i Kenya fra du var 10 til 12 år, da faren din jobbet der. Ja. Hva gjorde det med deg å bo i Kenya? Hva fortell litt grann om det? Nei, jeg tror, vet ikke jeg... Ja, det er klart en helt annen erfaring. Altså, han hadde oppdrag for Norad da, oppe i et sted som heter Embu, som er oppe i fjellene i, altså mot Kenya da. Altså, dere bodde altså, du gikk på skole sammen med de lokale? Ja, gikk på en landsbyskole da. Ja, mine to eldste søsken gikk jo på personalskole i Nairobi da, hovedstaden, mens jeg og min andre bror da, vi gikk på den lokale, ja, med skole med bølgeblikktak og ja, vegger lagde av kumøkk. Og 50 glassen, og når det regnet så måtte klassen innstilles, for da bråkte det så fælt at da var det ikke mulig å ha undervisning. Så hva gjorde det med? Det er klart umulig å si, men litt mer sånn, ja, kanskje litt mer robust, litt mer ja, se lys på livet holdning er kanskje nødvendig for å ja, komme ut av. Jeg ble jo en dårligere fotballspiller selvfølgelig, for der var det ikke, vi hadde ikke fotballer, så jeg måtte bare ta sånne bunter med tøy som vi surret sammen og lagde fotball. Du har virkelig fotball. Vært en afrikansk gutt, altså. Ja, jeg kan ikke si det, men det var, du må jo måtte leve livet slik det leves, da. Snakker du swahili? Nei, det lærte jeg meg aldri. Det er jo Kikuyu som gjelder da, faktisk. Akkurat, nei, du kan et stammespråk, rett og slett. Afrikansk stammespråk, nei, knappest. Ja. Men dere lærte jo swahili på skolen, da? Ja, så det offisielle nasjonalspråket var jo ja. Swahili, men ja, igjen, de fleste afrikanske land er jo stammesamfunn med forskjellige stammer. Ja, de har 42 stammer i Kenya. Ja. Ja. Så det var, ja. Hvilke språk snakker du forresten? Nei, nå snakker jeg jo ja, engelsk og litt portugisisk, for jeg har operert mye i Brasil. Da. Ja, riktig. Ja. Men altså, du driver jo idrett og valgte, gjorde kanskje litt spesielt valg som ikke mange tar, altså du valgte slegge. Ja, eller kombinasjonen var kanskje enda mer spesielt, for det var kombinasjonen av sleggekast og friidrett, altså løping. Og det er jo selvfølgelig en kombinasjon som man, ja, en seriøs kombinasjon, så det er en kombon. Men det vet du hvordan det er, når man er liten så går man og slenger rundt på lokale idrettsplassen, og der var det en
slegge entusiast og han fikk med ungene og vi sto der og surret på sleggene og det jo en fantastisk sport med som jeg sier store krefter i sving. Har du kontroll så fyker sleggen langt og har du ikke kontroll så fyker du langt. Ja, men en gjennomsnittlig sleggekaster har ikke akkurat løpekropp, for du løper jo maraton også. Så ja, ja. Du har sånn perfekt kombokropp du da, eller? Nei, det skal jeg ikke si, men jeg pleier jo å skryte at de, får si, minutter per kilo forflyttet, altså minutt, kilo, kilometer, så kan jeg, har jeg bedre resultat enn en hver etioper. Akkurat. Ja. Hvordan vil du generelt beskrive oppveksten din? Nej, det var en god oppvekst under, ja. Ja. Gode kår, ja. Ja. Det er spennende det med Kenya, synes jeg. Ja. Det er ikke alle som får lov til å oppleve det. Nei, og du henger i. Altså, jeg har jobbet masse i Afrika de siste årene, altså da jeg var i McKinsey. Og det er, noen blir litt sånn, skal vi si, urolig, ikke sant? Ubehagelig. Om natten, ikke sant? Det er så mye lyder og uro, og det, ja, insekter og gresshopper. Og i hvert fall noen av kollegaene mine var sånn, følte ubekvem, men jeg var sånn, ok, nå er jeg hjemme igjen da. Så det henger faktisk i et eller annet sted i ryggmarken da, ja. De erfaringene. Mm. Hvis vi ser litt på utdannelsen din, så gikk du da på Blindern og ble sosialøkonom, og så er du jo litt yngre enn Jens Stoltenberg som også gikk der. Gikk dere sammen? Nei, ja, det er vel riktig å si. Han begynte før man sluttet etter meg, men han var jo leder i AUF da vi studerte, så han var vel ikke på Blindern. Han tok det igjen etterpå gjennom et skikkelig kraftinnsats og fikk jo fantastiske resultater, mens jeg var kanskje litt mer rett på sak og gjorde en kortere tid på Blindern. Ja. Og så var du medlem av Sosialistisk Ungdom, SU? Det var jeg. Ja, hva var det som lå bak det valget? Nei, altså det er klart at både da og nå så har jeg jo verdier knyttet til ja, at vi skal dra lasset sammen, at vi skal, ja, fellesskapsfølelse, at alle skal med, og også sterkt miljøengasjement. Så da ledte meg til å være medlem. Da jeg var på videregående noen år etterpå i SVs ungdomsorganisasjon, SU. Ja, men etter hvert da så ble det Arbeiderpartiet. Det ble det, og det var jo, jeg oppfattet at kanskje de temaene man jobbet med der var litt mer relevante og litt mer, ja, viktigere for meg og mine kamerater enn en del av de diskusjonene vi den gangen hadde i SU. Mye hadde nok endret siden da, men det var nå i hvert fall situasjonen da. Mm. Men du kom jo da inn i Finansdepartementet etter hvert, og du var statssekretær under Sigbjørn Johnsen fra 90 til 94. Hva er det sterkeste minnene fra tiden som statssekretær? Nei, altså, klart det var jo helt, det er nesten umulig å forestille seg i dag hvor spesielt det var i de årene da. Ja, hva tenker du? Nei, så klart at det ene vi hadde var jo kanskje den største, det man hoppas, gaven til ettertiden da, fra de årene, var jo den store skattereformen i 1992. Så før 1992 så var jo for eksempel skattesatsen i Norge 78% da, på såkalt overtidsinntekt da. Samtidig så var det jo enorme fradragsmuligheter, så hele skattesystemet framstod på overflaten som å være veldig, ja, positivt fra et fordelingssynspunkt, men reelt sett et hull som en sveis i rots. Men det er klart at å bryte igjennom den illusionen og si at hør nå her, sånn er det vi egentlig det virker i dag, og så skape et system som var robust for fremtiden. Ta oss tilbake, hva var de viktigste endringene dere gjorde? Altså, den største endringen var jo å ta ned skattesatsen fra toppen da, på 78% ned til 48%. Og klart, når du gjorde det, så tok vi også bort et uttale av fradrag, altså, som gjorde at dels man måtte ha selvangivelser av en helt annen størrelse enn i dag, men også at ja, i hvert fall for noen så var det store fradragsmuligheter som gjorde at det var en, ja, fullstendig misforhold mellom det som var opplevd, og intensjonen, nemlig en sterk fordelingseffekt, og realiteten, nemlig at det ikke bidro. At det ble motsatt. Ja, egentlig ble det motsatt. Og det er et system, altså, klart sin den tid, samfunnet er modernisert, folk er mer, hva skal vi si, opptatt av økonomi på sin måte, så det er et system som, hadde vi hatt i dag, så ville jo hele samfunnet gått i stå, for å si sånn. Så det var en skikkelig ryddejobb å gjøre, og det fikk jeg si, gleden av. Den blandete gleden av å lede det arbeidet og fikk det. Så du er egentlig arkitekten bak? Nei, det var større hjerner enn min, som måtte utvikle konseptene. Men det er klart, en ting er å utvikle ideene, noe annet er å
dytte det gjennom da, og få aksept for det. Og der hadde jeg vel en liten rolle å spille. Ja. I 1995 så hoppet du over til McKinsey og ble inn i konsulentselskapet. Altså, hvorfor gikk du ut av politikken når du var så godt inne og hadde vært 4 år som statssekretær? Nei, det var jo flere vurderinger. Altså, en var jo litt... Jeg følte faktisk at 95 da, da hadde vi også vært gjennom bankkrise, finanskrise, valutakrise og, ja, og skattereformen. Så jeg må innrømme at jeg følte litt at nå var jobben gjort. Altså, liksom, du har gått over hoppas i ett fjell og over, og så skal du da gå på neste, eller skal du si, ok, nå... Ja, det var det. Så jeg så... Altså, på dette tidspunktet er det også 35 år, ja, så jeg og du føler at den politiske jobben er gjort. Ja, jeg var litt... Og det er faktisk det er litt paradoksalt, da, men det, å sitte i Finansdepartementet og kjøre budsjettene er faktisk kanskje lettere ja, når det er krevende tider, for da er det stor aksept for hva som gjøres. I 95 så var jobben gjort, for å si det sånn. Jeg skal ikke, altså, det høres jo veldig, men... Jeg også hadde jeg lyst på nye utfordringer, for da hadde jeg gått 10 år i en retning, da, jobbet med økonomisk politikk. Så da tenkte jeg, ok, nå har jeg lyst til å... Ja, så jeg har gått 10 år den veien, nå har jeg lyst til å gå noen år den veien. Ja. For da kan etter det så kan jeg utforske alt som er imellom. Ja. Så da tok jeg opp telefonen og ringte lederen i McKinsey og spurte, kan jeg har den jobb til meg? Og så hadde jeg en jobb til meg, og så begynte jeg der. Hvorfor valgte du akkurat den type jobb? Nei, det var vel at jeg opplevde at... Det var egentlig lyset av det skiftet da. Ja. Jeg hadde jobbet i sentrum av økonomisk politikk. Tenkte jeg, nå får jeg jobbe i senter av bedriftsøkonomi, ja. Altså næringsliv, internasjonal orientering. Jeg var da veldig norsk og veldig litt veldig rusten da, for å si det sånn. så klart, Ville litt ut i verden? Ville ut i verden og oppleve nye ting og utvide min horisont, som det heter. Mm. Og det ga jo meg veldig mye tilbake. Altså, jeg syntes det var veldig spennende. Stadig nye ting å gå løs på. Hvis jeg var lei en ting, så kunne jeg gå på noe annet. Mm. Så jeg ble jo selvfølgelig mye lenger i McKinsey enn jeg trodde. Så. Ja, du ble jo 21 år i McKinsey. Altså, og du var jo også 3 år leder av McKinsey Norge, og så ble det McKinsey i Brasil. Ja, så jeg hadde jo en blandet mange erfaringer da i McKinsey. Ja. Jobbet jo selvfølgelig mest med klienter da, innenfor energi, industri, finans, offentlig sektor og lignende. Og så, i McKinsey er jo det å være leder i Norge er jo egentlig mer et... Ja, du koordinerer det, men du skal jo fortsatt jobbe med klienter. Men det var jo spennende det å ha den... Ja, å være sjef. Ja. Og så dro jeg til Island, og så når jeg kom tilbake der, så var det jo litt flere år med klientbetjening, og så hadde jeg lyst på å se mer av verden, da. Ja. Og da ble jeg leder av olje og gass i Latinamerika på McKinsey, og med kontor ut fra Rio de Janeiro. Da. Ja. Du var så vidt innom Island nå. La oss stoppe litt på Island. Ja. Island var jo et av de hardest rammende landene under finanskrisen, og regjeringen på Island da ansatte deg, altså en nordmann, til å bli sentralbanksjef. Hvordan skjedde det? Nei, det var jo et samspill av tilfeldigheter, da, men det begynte jo med selvfølgelig at landet kollapset. Så, og da er vi i 2008? Da er vi i oktober 2008. Men det er klart, det spilte seg ut og gjennom november, desember. Så opplevde jo mange, med rette eller urette, at den daværende sentralbanksjefen på Island hadde en medvirkende rolle, da, eller hadde et ansvar da, for krisen. Og det var et sterkt ønske om å skifte han ut. Så ba de om å trekke seg, han nektet å trekke seg. Til slutt endte jeg med å si at vi må vedta en lov da, som sier at sentralbanksjefen må være en økonom. Så da, mens han da var jurist, så dermed føk han ut. Men da trengte jeg å dra en økonom opp på hatten. Så konkluderte jeg at det nye, for ikke gå rett inn i alle konflikter og forskuttere en permanent oppnevnelse, han måtte være en utlending. Og så kom det at en utlending burde være norsk. Og så ringte den islandske finansministeren, norske finansminister, og spurte, har noen som kan være sentralbanksjef på Island? Og så gikk de ned i skuffen sin for å finne navn på personer som kunne offres, og øverst på den listen sto meg.
Og så ringte de meg. Offres. Og så ringte de meg og spurte vil du bli sendt til Habaksjef på Island, og så svarte jeg ja. Og da sa de ja, du kvalifisert når du kan si ja til et sånt spørsmål. Så da dro jeg til Island, og ja, som en helt lite eventyr i seg selv da, for det. Så da skulle du altså lede et helt land da ut av en krise. Hvilke ledergrep måtte du ta da? Kan du si noe om det? Nei, det var mange faktisk, og mange av de er jo egentlig har en bredere læring da. Det første var jo, da jeg kom, så var jo alle som hadde jobbet, der var jo utslitt, paralysert, hadde mistet alt håp, og var selvfølgelig utrolig opptatt av historien, og hvem som hadde skjedd, og hva som hadde skjedd, og hvorfor. Så det første jeg gjorde, og det er veldig enkelt, det var bare å si at fra da, ingen snakker om historien. Og jeg tenkte ikke å snakke om historien, for jeg hadde ikke hatt noen rolle i historien. Og det betyr at ja, fokuset og evnen til å jobbe faktisk ble et helt annet. Så handler det om å sette en visjon. Ikke sant? Ingen da trodde at dette skulle gå helt at lykkes. Altså, da hadde jeg jo, og da hadde jeg god hjelp fra Svein Gjedrem, da, som er sentralbanksjef i Norge. Han ga meg en liten skole i hvordan å være sentralbanksjef. Så jeg var jo besøkte han, og ja, jeg hadde et lite kurs da. Men også veldig nyttig, for han, ja, vi tenkte hva er våre budskap, og et budskap var jo at Island har vært symbolet på kriser, eller la oss gjøre Island til symbolet på gjenreising, som det ble. Så opplevde jeg også, og det er jo egentlig også viktig, det er at når du kommer inn i en ny situasjon som dette, det å prøve å skjønne hva er det egentlig som er utfordringen, da, og var organisatorisk. Og det jeg fant der var jo at på Island så var det jo utrolig individuelle kompetanser. Altså, islendingene er jo som folk utrolig velskolert. De har jo håper seg flere doktorgrader i økonomi altså per capita enn noe annet land i verden. Så det var veldig sterke individuelle kompetanser å bygge på, men ja, synd å si det til mine islandske venner, altså kall det total mangel på planleggingen da, og koordinering. Og, for å si det sånn, det er litt det islandske genet da. Ikke sant? De har vært bodd oppå der i tusen år og ligget i feide med hverandre, og ingen, ja, de har ikke engang et forsvar. Så de har jo ingen militær tradisjon. Konseptet om koordinerte troppebevegelser eksisterer ikke. Ikke sant? Så da å si, nå må vi ha faktisk struktur og orden, ble også et veldig viktig del av det. Og så er det å lage en plan, altså beskrive de. Jeg kom helt til at det var 24 endringsprosesser som måtte gjennomføres i løpet av et halvt år. Og prosesser som normale organisasjoner ville ha brukt 5 år på. Men da var det jo bare å fordele ansvar og trykke til og få slått det gjennom. Da. Og det klarte vi. Så der fikk du virkelig testet lederegenskapen din da? Jeg skal ikke si lederegenskap, men utviklet en tenke på, en måte å jobbe på, og ja, en struktur. Og klart det er noe som sitter igjen er jo at det var jo selvfølgelig alldeles, altså, ja, jeg skal ikke si at det var så krevende som det kan bli, men det, i hvert fall, jeg tror det er vanskelig å forestille seg. Men det gjør at jeg alltid senere når jeg kom til problemer, så kan jeg tenke tilbake og si, har du vært i større problemer før? Ja, okay, da kjører vi på. Man kan i hvert fall si at du lyktes godt med å... Ja, jeg skal ikke, ja det var meg, eller, men vi fikk jo disse tiltakene igjennom. Vi fikk etablert en plan, og den planen ble det etter hvert levert på, og så kom jo selvfølgelig min etterfølger og... Ja, alle de som dro lasset, men det Island oppnådde da, de første årene var jo spektakulært. Altså man, fra å være i totalt kaos, så ble det orden. Man fikk reetablert hele banksystemet på rekordtid, og man fikk strammet i de offentlige budsjettene. Slik at til forskjell fra land i Sør-Europa som ja, slet og slet år etter år, så var islandske holdning, var, skal vi gjøre dette, så får vi bare gjøre det. Og der kom det også, ja, vi hadde for eksempel en liten episode. Vi ba jo fagforeningen og arbeidsgiverorganisasjonen da, om et 3 års lønns- og prisfrys. Og så kom de og sa, nei, dette er totalt uakseptabelt. Og så sa jeg, hvorfor det? Nei, skal vi gjøre tilstramming, så får vi gjøre det, og da skal vi gjøre det nå. Så alle kutt, alle tilstramminger, de tar vi nå, og så er vi ferdig med det, og så kan vi leve videre i livet. Da. Og det er en veldig viktig ja, læring og viktig ja, for å egentlig få et land gjennom en krise, på samme måte som det er viktig for å få en bedrift gjennom en krise. Mm. Men etter oppholdet på Island, så fikk du da på et eller annet tidspunkt tilbud om å bli finansminister i Norge. Fortell om det.
Nej, altså jeg hadde jo lov til aldri fortelle om det. Så, for jeg var jo... Men har du gått noen år? Nei, jeg skal... Så, det var egentlig Jens da, som han skrev om det i sine memoarer. Så Jens, jeg lovte Jens aldri skrive om det, og så, eller fortelle om det. Og så kom Jens med boka si for et par år siden, og da skrev han det. Så da er vel... Så det er kjent? Ja. Nei, så det var jo da jeg kom tilbake fra Island, så... var det jo tilfeldigvis et regjeringsskift i Norge, det skulle jo settes opp en ny regjering i Norge, så da fikk jeg jo telefonen om jeg ville komme til å møte statsministeren da, den nye statsministeren. Og da ble jeg kjørt med bil med svarte vinduer ned i kjelleren på regjeringsbygget og tok vareisen opp og møtte Jens, og Jens spurte om jeg ville bli finansminister. Og jeg sa nei, og så tok jeg heisen ned igjen. Hvorfor sa du nei? Nei, altså jeg følte vel at jeg hadde vært på Island og gjort en kjempejobb, og hadde vel egentlig andre planer, nemlig å gå tilbake til McKinsey og jobbe der. Så. Det er ikke så mange sosialøkonomer som vil si nei til en sånn drømmejobb? Nei, det er det kanskje ikke. Og kanskje det var et galt valg, men det var noe av det valget jeg tok der og da. Ja. Så ble det jo, eller vi kan bare, jeg må bare nevne at du har jo også forfatter, du har skrevet en bok om oppholdet på Island. Ja, det er en helt fantastisk der. Bok. Ja. På finanskrisens slagmark. Så du får lov å reklamere. Ja, nei, altså det er en... På finanskrisens slagmark. Ja, altså det har jeg faktisk lært å være forfatter da. Egentlig så er det nyttig også å ha vært forfatter da. For det er klart at en ting er jo å skrive og lære og fortelle historier. Jeg måtte jo selvfølgelig se på YouTube hvordan bli en forfatter, så det gjorde jeg, og så skrev jeg en bok. Men jeg også intervjuet jo også liksom, ja, veldig mange personer. Det spesielle med Island er jo den der samspillet mellom økonomisk politikk, det finansielle og hele, måtte, hele reisen. Da. Og hvor også alle sekretesser, altså alle hemmelighetsregler da, rundt bankenes drift ble opphevet. Slik at det er mulig å skrive om alt som skjedde, og det har ikke skjedd noe annet i verden. Så det opplevde jeg som spennende. Men det jeg lærte var selvfølgelig at det å være bokselger, det er råtøft. Så da må du bare sette foten i døra og trå til og lene deg fremover. Hva ble opplaget? Nei, opplaget er vel, jeg tror vi er oppe i 7000 eller noe sånt nå. Ja. Den er utgitt på Island, i Norge, på engelsk, og kommer nå i Kina, og jeg er ferdig med å diskutere avtaler i Russland. Så hvis salg per innbygger blir like stort i Kina som på Island, så kan dette bli riktig bra. Ok, hva er den aller viktigste grunnen til å lese den boka? Nei, jeg tror det viktigste for ledere er jo den delen som handler om ledelse. Det handler om hvordan man kan egentlig oppnå mirakler ved å fordele roller og ansvar på en god måte og ta tak i problemene der og da. Jeg tror det kanskje, jeg har i hvert fall fått til for hva det har vært da. Jeg har hentet mye inspirasjon av det, også i årene etter. Mm. Så er det jo Brasil. Du har jo vært lenge i Brasil. Hvordan havnet du i Brasil? Nei, det var vel at jeg hadde bestemt på det, for at før jeg sluttet McKinsey så skulle jeg reise til et eller annet land og jobbe for McKinsey i det landet. Så må jeg innrømme at jeg sa et kriterie var at det skulle være et land med latinspråk, slik at jeg kunne lære meg spansk, portugisisk, italiensk, eller et av disse språkene, slik at jeg kunne tilbringe mer tid i syden når jeg blir eldre. Ja. Så da endte jeg i Brasil og i Rio, og det er jo et fantastisk land og en fantastisk by, og også fra et økonomisk perspektiv, finnes jo ikke maken altså, enn Brasil, det må bare sies. Hvordan er det å drive business i Brasil? Nei, altså det er veldig, på en veldig, det er enorme muligheter, men også veldig krevende. Så det er en gigantisk økonomi, altså i Norge vi forestiller oss egentlig ikke hvor stor den brasilianske økonomien er, den er jo, ikke så, altså i antall innbyggere, det er jo nesten som i USA. Så det er jo, du tar Norge og så ganger du med 40, ikke sant? Statoil, eller Circle K har vel 4000 bensinstasjoner, ikke sant? I Brasilien er det største av 40.000, ikke sant? Så alt er bare så gigantisk, da. Samtidig så er det jo en levende markedsøkonomi som fungerer godt på mange måter, men også er fullstendig dysfunksjonell, ikke sant? Hvor det er masse karteller og monopoler og reguleringene er veldig komplekse. Slik at hvis du får det til, og hvis du skjønner hvordan du kan operere, så har man enorme muligheter helt annerledes, av en helt annen karakter enn i Norge. Og jeg var heldig fordi at jeg hadde jo
to veldig gode venner, Kjetil Solbrekke som jo kom fra, fra Hydro, olje og gass, og, og Halvard Idland fra Rogaland. Og, og ja, begge de har bodd i Brasil i mange år, så oss tre sammen, vi lagde jo mot et forretningsutviklingsselskap da, som først begynte med å, at vi skulle lage vårt eget oljeselskap. Og det gjorde dere? Det gjorde vi, så vi var ute og drakk øl, selvfølgelig, og sent på kvelden så sa vi kanskje vi skulle lage vårt eget oljeselskap. For vi så jo at da det statlige Petrobras, altså Brasils Statoil da, hadde tatt på seg alt for mye oppgaver, hadde en enorm gjeld, de måtte selge seg ut av sine posisjoner. Det hadde ikke gjort noen gang, men at nå så vi at nå kommer det. Så da tenkte vi, nå får vi posisjonere oss for det. Så ja, dagen etterpå så kalte Halvard inn til stiftelsesmøte og sa, nå lager vi oljeselskap. Og jeg tenkte, jøss, hva ble jeg virkelig enig om det? Og det hadde vi blitt, så da var vi i gang. Og det har jo vært en helt utrolig reise. Både, ja. Ja, hvordan vil du beskrive dette selskapet i dag? Nei, altså, vi, ja, det er jo mange deler av en sånn historie, men det første vi måtte gjøre var jo å kvalifisere oss for å faktisk by. Og da fant vi ut at etter brasilianske regler så teller aksjonærenes kompetanse som selskapets kompetanse. Så da fikk vi inn en kompetent medeier, og dermed så var vi teknisk kvalifisert. Og så var vi rundt og fikk sånn letter of support, som heter, for finansielt. Så fikk vi det fra et fond i London. Og med det så kunne vi by. Og så begynte vi å by, og så vant vi. Og så kjøpte vi 7 oljefelt i august 2019, som vi overtok august 2020. Så ble det da fusjonert inn i et større selskap, og vi ble børsnotert i Sao Paulo i november 2020, og det selskapet har nå en markedsverdi på 9 milliarder kroner. Okay. Så, fra ingenting på 3 år. Så, da, så det er du... jo... Ja, noen sier at konsulenter ikke kan drive business, så jeg prøver jo etter hvert da, håper at dette kan bli et eksempel på det motsatte. Ja. Betyr det at du etter hvert kommer til å bosette deg i Brasil, eller? Nei, det er ikke noe... Jeg er styreleder ja. Her, og Halvard og Kjetil er jo glitrende ledere. Og etter hvert så legger vi dette også inn i mer, skal vi si, andre enheter som opererer for oss. Da. Så, nå refokuserer vi mot offshore, og vi kjøpte et stort gassfelt i Brasil i januar i år. Så nå er vi gassleverandør til Brasil og leverer gass til halvparten av forbruket til brasilianske husholdninger. Yes, så bruker ikke de så mye gass, men det er jo et fint tall å huske. Ja, så har du involvert i solenergi også? Ja, det, så tok vi, altså jeg har jo fulgt jo med i Norge og dette Otovo. Jeg selger jo solpanelløsninger på taket for norske familier, basert på en nettbasert løsning. Og jeg tok kontakt med dem og sa at dette må de jo ta til Brasil, og de sa nei, vi skal fokusere på Europa. Vi kan, men finne oss en brasiliansk partner, så kan vi se på Brasil. Så, ja. Jobbet med et brasiliansk selskap, og sa at de kunne være partner, og så fikk vi Notovo, og så tok vi tre også en eierposisjon, og så nå håper vi da å lage et ledende solpanelselskap da, for brasilianske, altså residential, altså husholdninger. Så, ja. Nå skal dere dekke hele Brasil med sol. Hele Brasil skal dekkes, og det er jo, brasilianerne stusser jo på det, da. Jeg prøver å si altså, at man skal måtte importere norsk teknologi på sol til Brasil, det er jo, ja... Men det er jo, vi får se hvordan det går, og så langt går det jo bra, og, ja, men det er jo selvfølgelig vi, ja, det er mye jobb å gjøre. En spennende reise da, fra gutten som var med i Sosialistisk Ungdom til nå den store eieren av selskapet. Vi hadde en stor artikkel nå i Brasils største næringslivsavis da, om dette solselskapet da, og titlen der var... vil etablere en markedsplass som vil frigjøre brasilianerne fra strømregningen gjennom okay. grønne løsninger. Så det kan vi, jeg tror vi kan være stolte av det. Ja, spennende. Vi nærmer oss slutten her, men en ting til. Har du et lederforbilde? Ja, altså, jeg tror den jeg lærte mest av, det var Sigbjørn. Så han er jo en fantastisk person, fantastisk leder. Han ga meg enorm tillit, samtidig som han hadde selvfølgelig stålkontroll på det som skulle gjøres. Og som også hadde en evne til å, altså, selv om det var ekstremt krevende tider, da, oppnå enorm tilslutning da, i partiet, blant andre, i de norske folk. Hvordan klarte han det?
Hva var hemmeligheten sånn som du ser det? Altså, en hemmelighet jo selvfølgelig at han lyttet, han fulgte med, han forsto hva folk var reelle bekymringer, pluss selvfølgelig at han, og det har jeg aldri blitt så god til som han, fant ord og uttrykk da. Og så for han var det jo selvfølgelig veldig naturlig, som måtte gjøre at han kunne få fram sine budskaper da. Snakker du da om peng på bok? Peng på bok, for eksempel, er jo en sosialøkonom kan snakke til, varm om generasjonsregnskap, men peng på bok, det er noe helt annet. Og han var jo stolt av, eller han er jo stolt av å være gammel bokholder, da. Så han hadde alltid en liten liste bakerst i boka, da, over hva vi skulle prøve å få til, og han leverte på det siste desimalen, da. Han var jo den første som satte penger inn på oljefondet, så han har Norge mye å takke for. Mm. Tusen takk for at du tok deg tid til å være med på Lederkasten midt i en hektisk periode, Svein Harald. Lykke til med arbeidet ditt, kanskje særlig i Norwegian, og ønsker deg riktig god sommer. Ja, tusen takk. Og tusen takk til deg som har lyttet eller sett på oss i dag også. Riktig god sommer til deg.